Hei på deg, og da har vi kommet til informasjonsfilmen for uke 44, og jagge meg så nærmer vi oss slutten av denne IKT-uken. Denne uka så er det modul 10 som skal leveres. Det er bare 14 dager til eksamensmappa skal leveres, og den skal leveres 15. november klokka 14.00. Skulle du få problemer med leveringen, ta oss og kontakt oss på apperin.com/IKTMUK for hjelp tidligere enn akkurat klokka 14 er vårt tips. Og så kommer vi til å kunne hjelpe til litt utover ettermiddagen også, men da er det viktig at du har kontaktet oss i forkant hvis du har problemer med å levere. Og vi vet det blir kø da, så da lønner det seg å ligge en dag eller to i forkant er mitt tips til deg. Nå la oss først snakke om ukas oppgave i modul 10. Her er det jo opphavsrett og digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker. Her er det delvis at du skal lage en lydbok, og delvis at du skal vise at du klarer stemmestyrt skriving og bruke talesyntese. Til det skal du spille inn i en screencast-programvare. Hvilken velger du selv? Vi tror at den mest populære er Screencast-O-Matic. Men vær klar over da at vi har et problem med å ta opp system audio, altså lyden fra programmet, i gratisversjonen. Så jeg tror sensor kommer til å se litt mellom fingrene på det. Men du kan jo si det i filmen, for du kan jo snakke opp høyt og snakke inn i selve filmen også. Så er det modultesten til slutt, multiple choice-oppgaven. Vi får mange spørsmål om den, og det jeg kan si om det er at du kan ta testen så mange ganger du vil. Det er sånn at noen vil til og med forbedre seg hvis de har klart over 80%, og det vil alltid være den høyeste scoren som vil bli stående til slutt. Selv om du prøver en gang etterpå å få lavere score, så er det den høyeste som Canvas registrerer. Men nå skal vi snakke litt om veien videre mot eksamen, og jeg vil vise dere litt hvor flinke dere har vært, for vi har en fantastisk statistikk inne i Canvas på hvordan dere har jobbet med dette studio. Det har jeg lyst til å vise dere nå på slutten, hvor flinke dere har vært. Her inne så ser dere nå forskjellige dagene siden 2. august, eller vi begynte vel egentlig studiet her borte rundt 26. august, så ser dere her borte etter på hvor mye dere har studert per dag. Rekorden den er fra 8. oktober, Da var det 191 studenter som var inne, og til sammen så på 11.715 sidevisninger. Enda flere var faktisk inne og studerte på den 29. oktober. Da var det 321 studenter som var inne og studerte. Og akkurat nå så er det 340 studenter i IKT-MOOC, og det vil si at 94% av dere var inne og jobbet den dagen. Godt jobba, folkens. Og hvis vi titter under her, så kan vi se at her har vi en oversikt over innleveringene deres. Her ser vi at veldig mange, 69%, har levert OneNote-oppgaven i modul 1. Og så ser vi at disse to modulene er jo de som skal leveres på søndag. Og her ser vi at det er fortsatt mange som jobber. Og vi ser at det er en relativt stor andel av dere som jobber masse. Men likevel så ser vi jo at det er et frafall. Noen tenker kanskje sånn at her var det veldig mye å gjøre, og så kvier man seg litt, og så har man på en måte falt av. Nå skal jeg fortelle om litt hvilke muligheter som finnes for dere, enten hvis dere stryker på eksamen, eller hvis dere har falt av studiet og gjerne vil opp på hesten igjen og fullføre. For 15. november er altså datoen. Hva skjer hvis du stryker på en eller flere oppgaver på IKT-MOOC? Det vurderes jo bestått, ikke bestått. Og da er det sånn, vi later som nå at du har strøket i Word og Excel-oppgaven. Alt annet har du bestått. Da finnes det et lite slingringsmonn, altså sensor kan vurdere at 1 til 2 oppgaver kan være, kanskje til og med 3, ikke godkjent, men så store som Word og Excel, det er ikke sikkert at den vil godta, det er opp til sensor. Så hvis du får beskjed om at du strøk fordi at 2 eller 3 oppgaver ikke var godkjent, så må du ikke levere alt på nytt igjen. Det du må levere på nytt igjen til en ny utsatt eksamen, det er eventuelt, så er det kun de oppgavene du har fått underkjent av sensor på. Så
greia sånn. Du går da 15. november leverer dere, så går det opp til 3 uker for sensorene får rettet alt. Da vi kanskje bortimot 6. desember. Så får du tilbakemelding at du ikke har bestått. Da må du melde deg opp til ny utsatt eksamen, og det kommer et skjema som jeg legger ut på Facebook etter 6. desember, som varer fram til 18. desember, og da må du melde deg opp til ny utsatt eksamen. Og frist for å levere en ny utsatt eksamen 31.12. Og 31.12. den datoen har vi satt slik at dere som studenter bare dette semesteret ikke trenger å betale semesteravgift en gang til. Hvis mot alle forutsetninger da, at det går dårlig også på andre ny utsatt eksamen, ja da kan du gå opp til den andre ny utsatt eksamen som 1. mai 2018. For de som ikke studenter det semesteret fra før, så må dere betale ny studentavgift eventuelt det semesteret. Og det samme gjelder nå for dere som har vært registrert inn i IKT-MUK høsten 2017. Har du på et eller annet tidspunkt falt av, og det ser vi jo at det en 30-40% som ikke har gjort alle oppgavene enda. Vi håper at mange flere legger seg i særen fram mot 15. november. Mens du ikke får gjort det, så kan også du melde deg opp til ny utsatt eksamen, og dette skjemaet kommer etter 6. desember. Og så kan du få lov til å levere på en av de 2 nye utsatte eksamensdatoene. Studiet går jo sånn sett ikke i vårsemesteret, men for dere som allerede registrert i studiet, dere kan få gå opp til de nye utsatte eksamene, og slik det. Omtrent en tredjedel av dere har meldt dere på studiet som heter IKT for lærere innføring i IKT, som består av 2 MUK-er, IKT-MUK og IKT-PED-MUK. Dere som har søkt dette opptaket før en eller annen gang i mars 2017, dere har fått opptak til begge studier. Dere andre studenter som ønsker å gå og studere dette studiet, dere kan søke fleksibelt opptak til IKT-PED-MUK som starter i slutten av januar. Men da må dere søke, og søkingen den åpner vi 1. desember og varer til 1. februar. I det tidsrommet kan du søke fleksibelt opptak til IKT-PED-MUK, 15 studiepoeng som går i vårsemesteret. Mange studenter har spurt meg om de kan få tilgang til pensummet allerede nå. Vi skal gjøre en revideringsjobb av dette pensummet, men vi kommer til å slippe en del informasjon til dere om cirka 14 dager rundt 15. november. Da kommer vi til å gi en informasjon om hvilke moduler som det går an å begynne å titte på, og hvilke man må vente til redigeringen av faginnholdet gjort. Så den informasjonen den kommer senere. Hvis noen vil begynne å lukte og titte på studiet sånn som det så ut sist år, altså når det gikk våren 2016, så kan dere gå ut på nettet, og så kan dere titte på adressen bit.ly/IKT-PED-MUK2018. Der får dere sånn som pensum så ut sist gang. Og så skal vi gjøre noen forandringer, og så kommer vi til å gi klare beskjed til dere hvordan og når dere kan begynne å studere, og når innleveringsmapper og sånn åpner. Så den informasjonen kommer jeg tilbake med senere. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg lykke til med innspurten av IKT-MUK. Legg deg sær nå, slik at du blir ferdig, så slipper du ta noen av de nye utsatte eksamene som 31. desember eller 1. mai 2018. Ha det bra!